kom på at jeg hadde denne genseren på meg, og jeg tenkte at jeg skulle klage litt på Big Book. Og au, armbånd i lua. Og jeg har ingenting imot Big Book som butikk, fordi jeg bruker andre fordi det er ganske billig, i hvert fall en del varer er ganske billig, og så har jeg noe helt greie klær liksom, og jeg likte den genseren her. Men når jeg kom hjem og kledde den på meg, så hadde den et stort hull i lomma, og den holdt på å rakne på 2-3 andre plasser, og den holdt på å rakne igjen. Så skal man drive en profesjonell butikk, så kan man ikke sjekke klærne sine før de selger. Altså, jeg kaster jo alt av kvittering og sånn, det gjør jeg bestandig. Og jeg synes at folk skal slippe å måtte fikse sine egne klær, fordi butikkene ikke kan sjekke dem selv før de selger dem. Det er ikke noe så vanskelig å bare se så fort igjen klær og kikke inn i rommet at alt er ok, og så liksom, en ting om det var litt stress, men det var stort sett kun jeg innom den butikken nå. Et par andre, men de stod ikke i nærheten av oss en gang. Og de var bare glad fordi at jeg fant nål og tråd på skolen på den fargen, for at jeg faktisk kan sy hobbyklær. Men som skjer her, så måtte jeg sy den delen fordi det rakna. Det var rakna når jeg kledde den på meg. Det var rakna fra før. Og så holdt den på å rakne her nede, den holdt på å gå sånn tvers over oss og sånn. Og en plass inni her. Og så skal man bare sjekke klærne sine før de selger. Fordi jeg er glad i den genseren her. Jeg liker genser og jakker med sånne her ting. Av en eller annen grunn. Ja. Jeg tror jeg har kattehår i kjeften. Så er det kattehår, så er det gress. Ikke spør. Nei, jeg har ikke spist katter, men jeg har koset meg katt i dag. Og ja, jeg har spist gress, men nei, jeg svelget det ikke. Men ja, det var vel det jeg bare hadde å si. Ja. Jeg føler meg bortskjemt. Ja, han var litt bortskjemt. Jeg er veldig glad i armbåndet med den. Dammersøbbe med pusekatt. Vanlig enkel sølvlenke. Og pips, sånn her på. Og så har jeg det smykket og det. Jeg elsker sånne ting. Ok, men nå snakkes vi forhåpentligvis, og håper dere har skammet alt for mye med videoene. Så goodbye!